Det er Elias fra Elias Video Production her. Det er mange som har spurt meg når jeg kommer nye steder og sånn. Ny skole, nye arbeidsplasser og så videre og så videre. Så er det mange som spør meg hvorfor jeg driver og rister. Fordi jeg driver og rister med lapper ofte. Det er det sikkert sett på noen av YouTube-videoene mine også. At jeg driver og rister, enten med pinner eller ståltråder eller lapper. Dette her er altså mine egne russekort fra da jeg var russ, og hvis jeg hadde ristet med en, så hadde den vært for liten. Så jeg har teipet sammen to, så den blir litt større. Og grunnen til at jeg rister er det mange som spør om. Og etter hvert så har jeg blitt litt lei av å svare på dette. Så jeg har bare sagt at det er bare noe jeg liker å gjøre. Har det endt med at jeg forteller til folk. Derfor har jeg laget denne YouTube-videoen her, så hvis noen spør meg igjen, så kan jeg bare be dem om å gå inn på YouTube-kanalen min og se forklaringen der. Og forklaringen er rett og slett, jeg er en autist, og de fleste autister har en sånn, for eksempel en stressball eller en sånn myk ball som driver og klemmer på i hånda, for at det hjelper mot stress eller tanker eller et eller annet, som at de gjør sånn, for det hjelper for, ja, forskjellige ting. Sånn er det for meg også. Jeg har funnet ut at risting med pinner eller ståltråd eller lapper fungerer for meg. Jeg rister på grunn av at jeg har masse tanker i hodet hele tiden. Tenker hele tiden på interessene mine, ting jeg liker, musikken min, og masse tanker hele tiden. Mens jeg tenker, så hjelper det å riste. Så jeg har ristet helt siden jeg har vært liten. Jeg har ristet så lenge jeg kan huske, hele livet. Og det kommer jeg til å gjøre resten av livet også. Når jeg har gått på ungdomsskolen, så prøvde lærerne å få meg til å slutte å riste fordi det lagde lyd. Det var en veldig dårlig idé, for det ble bare verre for dem. Måten jeg reagerte på det ble bare verre for dem og meg. Jeg følte meg ikke noe bedre. De trodde at jeg skulle bli bedre på grunn av at jeg skulle slutte å riste. Det ble bare verre for meg. Og jeg ble frustrert og sinnet. For mange som forsto ikke hvorfor jeg rister. Og når jeg jobbet på en arbeidsplass, så var det mange som mente at jeg lekte. De sa det at jeg må slutte å leke, jeg må jobbe i stedet for. Og de sa mye sånn stygge ting. Og jo mer stygt de sa, jo mer tenkte jeg, og jo mer måtte jeg riste. Jo mer jeg tenker, jo mer må jeg riste. Jeg prøver selv noen ganger å legge den fra meg, og prøver å klare meg uten. Men så tar det ett minutt, eller to minutter, eller bare noen sekunder, og så må jeg ta den fram igjen. For sånn er jeg. Jeg må det. Og det må folk bare respektere og tåle, at sånn er jeg, og så kommer jeg alltid til å være. Og det har irritert meg folk som har, eller at folk spør hvorfor jeg bruker dem, det er helt greit. Og det er det jeg lager video om nå. Men at folk sier at jeg må slutte å leke og kalle det for leking, eller prøve å få meg til å slutte med det her, det irriterer meg. For det kommer jeg aldri til å gjøre, og dette her er forresten ikke leking. Da vet dere det. Tusen takk for at dere så på videoen. Det er fortsatt Elias fra Elias Video Production. Gå gjerne inn på YouTube-kanalen min og se på mine andre videoer, og abonner. Ha det bra!